Kvartids, det skal være et gilde. Ja, ja, det kan bli et gilde. Et bryllup til og med. Et bryllup? Storart, da. Jeg kan gjerne være med og sette liv i laget, by opp til dansen og slik. Og ditt betaling, selvsagt. Selvsagt skal du være med og stelle til gilde. Mot litt betaling, selvsagt. Hvordan har du det, Terje? Hvordan skulle jeg ha det? Du har det bra. Og du? Ja, jeg har det mitt. Det var leit. Hvordan hører du nå fra... Hvordan går det med svigerbord din i Amerika? Jeg tror han gjør det svært så bra. Hvordan har du fått brev fra? Nei, ikke siste. Hvordan skal du vite det da, ja, Terje? Hadde stått dårlig til, han hadde skrivet for det forrige gang. Terje, du vet sikkert ikke hvorfor jeg skal snakke med deg. Jeg vet ikke, men det er lykkeløst. Det er blankt nei. Hvorfor nei? Hvorfor ja, hvorfor skulle jeg kvitte meg med henne? Ja, men du har jo flere. Ja vel, ja. I dag vil jeg ha ei, i dag og kanskje to. Terje! Dette er en alvorlig sak for meg. Vi får så alvorlig. Sant å si, så kjenner jeg meg litt ensam. Ensam? Hva er det snakket om? Helge, vet du ikke hva jeg snakker om? Vi snakker om den nye mjølkekua mi, den du vil kjøpe av meg. Den nye mjølkekua di, så jeg ikke skal kjenne meg ensom. Terje, det er dr. Ditt Saitel, liksom. Ditt Saitel? Saitel, Saitel. Jeg ser henne hver dag i butikken. Hver dag. Hun tar seg godt ut. Jeg liker henne. Og som du vet, Terje, så sitter jeg godt i det. Jeg har forretning, og jeg har hus, og tjener har jeg, og... Terje, hvorfor skal vi sitte her og gjøre oss så store for dem? Vi får ikke ta hverandre i handa og gjøre en avtale. Medgifta trenger vi ikke å tenke på. Kanskje det faller litt i din egen pung også? Du burde skjemmast. Skjemmast for meg! Jeg er ikke den som ser lotten min for penger. Terje, sett deg ned. Nå. Så snakker vi ikke mer om det. Jeg liker det. Jeg skal være snill med deg. Så, hva sier du? Hva sier du?
skal jeg si? Jeg har aldri liket han. Hvorfor skulle jeg det? Han er storart å snakke med så lenge det taler om nyre og lever. På den andre siden, men det kan ikke være studerte folk heller. Er de bare rik nok? Er det ingen som sier du er en tosk? Om jeg er slakta, kommer dottene mi aldri til å svelte i alle fall. Det er selvsagt et problem. Han er mye eldre enn henne. Det er hennes problem. Men hun er mye yngre enn han. Det er hans problem. Jeg har alltid takt han for å være en slakter. Jeg har miskjent han. Han liker henne. Jeg vil prøve å gjøre henne lykkelig. Hva jeg sier, det er en avtale. Terje! Så du går med på det? Jeg går med på det. Terje! Dette er i storhenning. Dette må vi drikke på. Hvorfor ikke? Vi skål! Nei, vi skål! Skål for oss, da. For avtalen vår! For avtalen vår. For velstand. For god helse og lykkelig fremtid. Men først og fremst. Vårt nytt parti, Lattheim! Lattheim, Lattheim, vårt nytt! Jeg skal for lykke, jeg knyter din, som går til du kan bli. Så Lattheim, Lattheim, vårt parti, Lattheim! Lattheim, Lattheim, vårt liv! Vårt liv forvirrer og dårer oss, svinger og sårer oss. Så Lattheim, vårt liv! Vi vil helst at vi skal be oss, enn å til å
etter. Rydd opp.